Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Minecraft, eller Pac-Man, jeg ikke helt sikker. Her har vi en luring som rett og slett har lagd... Så sjekk det her. Hva i alle dager? Så ser jeg også noe av kontrollen her. Der! Oi, det legger litt, men det går fint. Vi går litt nærmere, kanskje. Se her! Dette er, det er Minecraft, liksom. Og han... Åh, nei, ok, jeg skal... Ja. Ok, det var vår første high score. 440. Vi prøver igjen. Åh, ja, jeg har... Har jeg liv? Ja, så nå brukte jeg... Er jeg så dårlig, Pac-Man? Hvis dere har lyst til å prøve dette her, forresten. Så er det en link i beskrivelsen, og det synes jeg dere skal. Det er en singleplay-greie, så dere trenger ikke styre med å installere servere eller noe som helst. Det er rett og slett bare å laste ned saven og kose seg. Jeg blir så eid i det. Game over! Ok, vi skal klare å slå den highscoren der. Det er det ingen tvil om, altså. Vi går til høyre, og så går vi opp her, og så bare... Ja, det var jo ikke meningen. Den responderer litt treit på kontrollene, men det synes jeg vi skal tillate, siden dette er Minecraft, ikke Pac-Man. det er jo faktisk helt sykt. Hvis dere har lyst til å prøve det, så ligger det som sagt en link i beskrivelsen. Jeg vet ikke om jeg sa det allerede, nå sa jeg det i hvert fall. Og så håper jeg dere legger inn en like hvis dere synes at dette er noe vi burde gjøre mer av på kanalen. Vis dere bare liksom kule ting som vi har funnet. Det er liksom med alle lydene og den... Han har lagt inn den vanlige AI-en fra Pac-Man. Altså liksom... Disse beveger seg som de ville gjort hvis dette var Pac-Man. Det er ikke normalt, vet du. Det er ikke meningen at det skal gå. Nå er vi litt sånn vanskelig... Jeg husker jeg pleide å spille Pac-Man litt når jeg var liten. Ikke, altså, ikke når det kom ut, jeg var ikke så... Jeg er ikke så gammel, men... Det var en ny highscore da, 2000. Men jeg mener i hvert fall å huske at det var flere nivåer på Pac-Man. Uten at jeg noen gang fant noe mer ut av det, tror jeg. Jeg vet ikke om jeg noensinne har kommet meg forbi nivåene, jeg. Hvordan er dere i Pac-Man? Er dere pros? Hvis dere prøver det her, forresten, kan ikke vi ha en liten sånn konkurranse på highscores? Ta og legge igjen, det synes jeg kan være gøy. Legge igjen hva deres highscore er. Og så kan vi se om dere klarer å slå meg. Altså, det gjør dere jo. Det som blir spennende er vel kanskje heller om dere slår hverandre. Fordi meg slår dere jo. Sannsynligvis. Ok. Er det sånn at vi bare skal ta de to nå, og så er det... You win! Wow! 3200, folkens! Det er det dere må slå, hvis dere skal klare å slå meg. Og jeg var jo pro i dette her, åpenbart. Link i beskrivelsen. Tusen takk til han som lagde det her. Du er syk. Sykt flink, altså. Og så prater vi. Husk å abonner på kanalen. Ha det bra.